Ja. Det en ny flydag, ringbør seg. Det ser ut som det greit vær I dag. Det en basse kommer. En 18 maksmekker. Han pleier å stå der. Jeg prøvde å få tak til den da. Han har faktisk svåret han da. Så jeg tror han kommer. En basse maksmekker. Nei, men derfor skal jeg prøve. Flygen og gå. Småtterier som vi har inne her. Da får vi se hvordan det går. Skal du på dobasse? Ja, faen, var det skitrøng. Plassen stengt. Ja. Døra. Vi finner en plass. Tror du går og skiter der bortpå? Ja, ja. Det fint burde. Ja.